så att det är något bra och utroligt då. När alla har kommit, nästa kommer några. Helt fantastiskt. Nu har jag spänt oss. Wow. Ja, nå begynner det å bli ganske trangt i stua her. Så jeg vet at pokker også skal ordne det her. Og enda det jo masse giver jeg ikke har her engang. Korg, polisikspor, reparasjon og flere andre ting på Hønefoss. Så jeg gjerne skulle hatt her. Dette noe av det beste jeg vet, så regner jeg. Gamle, møkkete instrumenter. Vi ser. Her ser man bottene. Så det veldig spesielt, for det to motorer her på en måte. Altså det en som drar i gang, og så det en som trekker båndet tilbake. Og derfor det såpass kort i forhold til Mellotronen. Nå jeg mildt sagt spent, for nå har jeg fått låne en sånn konverter. Men den jorda dingsen måtte jeg ha ta på, så jeg håper jeg ikke eksploderer nå, men nå prøver vi. Jeg ruller den ikke. Jeg vet ikke, jeg kommer ikke nå her, for da låter han varme opp i cirka 15 minutter. Må ikke røre den i mellomtiden, jeg har fått beskjed. Lyd switch
6 forskjellige, men så kan man altså blande 2 og 2. Det jo stereo-uttak. Så da her begge sammen. Fløyte og vibrafon, for eksempel. Neste lyd. Eller den ene høyere enn den andre. Har litt trøbbel med hatchen her, så den litt lavere I pitch. Den låter jo helt fantastisk, sånn da. Ja, da har jeg spilt inn en del Chamberlin. Ja, det låter helt utrolig. For det første så jo stryker og cello kombinasjonen I stereo her jo helt utrolig fordi man hvis man splitter det litt hvis panorerer det så høres det ut som en strykkvartett altså en, noen som der borte og andre som der Ellers så var touchen helt fantastisk på I forhold til mellotronen, den må streve på en måte tvinge tangentene ned så det var en veldig fin og lett touch på Chamberlin den lyden som I mellotronen her. Det en helt annen touch. Og lyden jo ganske annerledes også, faktisk. Og så det cello, blanding. Da blir det mono. Og så cello her. Det jo et skikkelig trekkeverk. Minner om en gammel potetmaskin vi hadde på gården. Som vi brukte I gamle dager. Det var litt sånn. Ellers så hadde jeg den på I 2 timer I sted, og da ble tangentene så varme at jeg var redd for at bånda kunne smelte. Jeg trenger liksom ikke å ha noe om her I nærheten, for det varme nok fra den her.